Det var en iskald skulder, det jeg helt enig i, og så synes jeg det ganske... Jeg synes det svært bekymringsverdig at vi har en minister som så kaldt avskriver ansvaret og skyver det ansvaret fra seg og gir det ansvaret da og, kun til UDI og UNE. Og det synes jeg, ja, jeg synes det svært bekymringsfullt. Er det noen muligheter for å snu denne saken slik du vil nå? Ja, SV har vært inne på Stortinget og lagt om flere forslag til en mer human flyktning- og asylpolitikk. Men dessverre så har vi blitt nedstemt. Og det flertallet er dessverre også enda i Stortinget. Så det er jo en endringsmåte der. Og jeg synes det er ganske horribelt at vi i dag har en slik politikk som sender folk ut til de mest farligste landene og stedene i hele verden, i stedet for å ta vare på de folkene som har bygd et liv her i Norge, som mennesker som har vært der i 10-20 år. Det synes jeg er helt feil.